I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Vi er her for å lytte. Sangen og stillheten gjør oss klare til å lytte til vitnesbyrdet om Jesu lidelse og død, slik det er samlet og systematisert i Lukasevangeliet. Vi følger Jesus fra han sammen med disiplene bryter opp fra det siste måltidet, gjennom våkenatten i Getsemane, arrestasjonen, forhørene, rettssaken og utleveringen til dom og korsfestelse. Der er vi nå. Vi er i det niende time, og mørket har lagt seg over byen. Vi gjør oss klare til å høre fortellingen om de hendelsene som forandret vår verden. La oss be. Evige nådige Gud, du sendte din sønn for å lide og dø for vår skyld. Vi ber deg, åpne hjertene våre for korsets gåte. La Kristi kors bli tegnet på håp
i en verden merket av lidelse og ondskap. Ved din sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den hellige ånd lever og råder, en sann Gud fra evighet til evighet. Gud, vi ber. Amen. La oss høre vår Herre Jesu Kristi lidelseshistorie, slik det står skrevet i evangeliet etter Lukas. Jesus tok veien mot Oljeberget, som han pleide, og disiplene fulgte ham. Da han var kommet fram til stedet der, sa han til dem, «Be om at dere ikke må komme i fristelse.» Han slet seg fra dem så langt som et steinkast, falt på kne og ba. «Far, om du vil, så ta dette begeret fra meg, men la ikke min vilje skje, men din.» Da viste en engel fra himmelen seg for ham og styrket ham. Og han kom i dødsangst og ba enda mer inntrengende, så svetten falt som bloddråper ned på jorden. Da han reiste seg fra bønnen og kom tilbake til disiplene, fant han dem sovende, overveldet av sorg. «Hvordan kan dere sove?» spurte han. «Reis dere og be om at dere ikke må komme i fristelse.» Mens han ennå talte, kom det en stor flokk, og foran den gikk han som het Judas, en av de 12. Han kom bort til Jesus for å kysse ham. Men Jesus sa til ham,
Judas, forråder du menneskesønnen med et kyss? De som var med Jesus skjønte hva som ville skje, og spurte, Herre, skal vi gripe til sverd? Og en av dem hogg etter øversteprestens tjener og kuttet av ham det høyre øret. Men Jesus sa, la det være med det. Og han rørte ved tjenerens øre og helbredet ham. Så sa Jesus til overprestene og offiserene ved tempelvakten og de eldste, de som var kommet for å gripe ham. Dere har rykket ut med sverd og stokker som om jeg var en røver. Dag etter dag var jeg sammen med dere på tempelplassen, uten at dere la hånd på meg. Men dette er deres time. Nå er det mørket som har makten. De grep ham og førte ham til øversteprestens hus. Peter fulgte etter, langt bak. Midt inne på gårdsplassen var det tent et bål, og Peter slo seg ned blant dem som satt omkring det. En tjenestejente fikk se ham der han satt i lysskjæret. Hun stirret på ham og sa, «Denne mannen var også sammen med ham.» Men Peter nektet og sa, «Kvinne, jeg kjenner ham ikke.» Litt etter var det en annen som la merke til ham og sa, «Du er også en av dem.» «Nei, det er jeg ikke», svarte Peter. Men en times tid senere var det enda en som slo fast, «Jo visst var denne mannen også med ham. Han er jo galileer.» Men Peter svarte, «Menneske, jeg skjønner ikke hva du snakker om.» I det samme, før han hadde talt ut, gol hanen, og Herren snudde seg og så på Peter. Da husket Peter det Herren hadde sagt til ham, «Før hanen galer i natt, skal du fornekte meg tre ganger.» Og han gikk ut og gråt bittert. Thank you.
som jeg ikke gjorde. Som min kosteligste vingård plantet jeg deg, men du ble meg for bitter. Eddik ga du meg å drikke da jeg tørstet, og du gjennom bordet til frelse stigende med et spyd. Hagios utgrøft, Hagios utgrøft, Hagios utgrøft. Jeg så Egyptens første fødte for dine øyne, men du overga meg til pisk og slag. Jeg førte deg ut av Egypt og kastet farao i det røde hav, men du overga meg til ypperste prestene. Men du åpnet min side med et spyd. Som en skistøtte gikk jeg foran deg, men du førte meg til Pilatiborg. Mitt folk, har jeg gjort, hva jeg gjør, Mange ga jeg deg i ørkenen, men du mettet meg med hud og smak. Jeg ga deg frelsens vann av klippen, men du ga meg galle og eddik. Men mitt hode slå du med et brød. Jeg ga deg et kongelig scepter, men du ga mitt hode en tornekrone. Mitt folk, hva har jeg gjort?
Mennene som holdt vakt over Jesus, hånte ham og slo ham. De dekket til ansiktet hans og sa, «Nå kan du være profet. Hvem var det som slo deg?» Også på mange andre måter spottet de ham. Da det ble dag, kom folkets eldste råd sammen. Både overprester og skriftlærde var der. Jesus ble ført fram for rådet, og de sa, «Er du Messias, så si oss det.» Men han svarte, «Hvis jeg sier det til dere, vil dere ikke tro meg. Og hvis jeg spør, vil dere ikke svare. Men fra nå av skal menneskesønnen sitte ved den mektige Guds høyre hånd.» Da spurte de alle, «Du er altså Guds sønn?» Han svarte, «Dere sier selv at jeg er det.» Da sa de, «Hva skal vi nå med vitneutsagn? Vi har jo selv hørt det av hans egen munn.» Hele forsamlingen brøt nå opp og førte ham til Pilatus. Der begynte de å anklage ham. De sa, «Vi har funnet at denne mannen fører folket vårt på avveier. Han vil hindre at vi betaler skatt til keiseren, og han gir seg ut for å være Messias, altså konge.» Pilatus spurte ham, «Er du jødenes konge?» «Du sier det», svarte Jesus. Da sa Pilatus til overprestene og folkemengden, «Jeg finner ingen skyld hos denne mannen.» Men de sto på sitt og sa, «Han hisser opp folket i hele Judea med sin lære. Han begynte i Galilea, er kommet helt hit.» Da Pilatus hørte det, spurte han om mannen var galileer. Og da han fikk vite at han hørte inn under domsmakten til Herodes, sendte han Jesus over til ham. For også Herodes var i Jerusalem i de dagene. Herodes ble svært glad da han fikk se Jesus, for han hadde hørt om ham og lenge ønsket å treffe ham. Og nå håpet han å få se Jesus gjøre et tegn. Han stilte ham mange spørsmål, men Jesus svarte ikke et ord. Overprestene og de skriftlærde sto der også og kom med sterke anklager mot ham. Herodes viste ham forakt og hånte ham sammen med soldatene sine. Han la en praktfull kappe om ham og sendte ham tilbake til Pilatus. Den dagen ble Herodes og Pilatus venner. Tidligere hadde de ligget i fiendskap med hverandre. Pilatus kalte sammen overprestene, rådsmedlemmene og folket og sa til dem, «Dere har ført denne mannen fram for meg og sagt at han villeder folket. Nå har jeg forhørt ham i deres nærvær, og kan ikke se at mannen er skyldig i noe av det dere anklager ham for. Det kan heller ikke Herodes, for han har sendt ham tilbake til oss. Altså har han ikke gjort noe som fortjener dødsstraff. Jeg vil derfor la ham bli pisket, og så løslate ham.» Men til høytiden måtte han gi dem en fange fri. Da ropte de alle som en, «Bort med ham! Gi oss Barabbas fri!» Barabbas var en mann som hadde blitt fengslet for opptøyer i byen og for mord. Pilatus talte da igjen til dem, for han ville gjerne gi Jesus fri. Men de ropte tilbake, «Korsfest! Korsfest ham!» For tredje gang sa han til dem, «Hva ondt har han da gjort? Jeg har ikke funnet ham skyldig i noe som kan straffes med døden. Jeg vil derfor la ham bli pisket, og så løslate ham.»
Men de presset på og forlangte med høye skrik at han skulle korsfestes. Og skrikene deres fikk overtaket. Da felte Pilatus dommen. Det skulle bli som de krevde. Han løslot den de ba om, han som var fengslet for opptøyer og mord. Men Jesus overga ham, så de fikk sin vilje. Så førte de ham bort. På veien grep de tak i en mann som kom inn fra landet, Simon fra Kyrene. De la korset på ham for at han skulle bære det etter Jesus. En stor folkemengde fulgte med, blant dem mange kvinner som jamret og gråt over ham. Men Jesus snudde seg mot dem og sa, «Jerusalems døtre, gråt ikke over meg, men gråt over dere selv og barna deres. For det kommer dager da folk skal si, lykkelige er de barnløse, de morsliv som ikke fødte, og de bryst som ikke ga die. Da skal de si til fjellene, fall over oss, og til haugene, skjul oss. For gjør de slik med det grønne treet, hvordan skal det da gå med det tørre? Også to andre forbrytere ble ført bort for å bli henrettet sammen med ham. Og da de kom til det stedet som heter Hodeskallen, korsfestet de både ham og forbryterne der. Den ene på høyre side av ham, og den andre på venstre. Men Jesus sa, «Far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør.» Så kastet de lodd om klærne hans, og delte dem mellom seg. Folket sto og så på, men rådsherrene hånte ham. «Andre har han frelst», sa de. «La ham nå frelse seg selv, dersom han er Guds Messias, den utvalgte.» Også soldatene hånte ham. De kom og rakte vineddik opp til ham og sa, «Er du jødenes konge, så frels deg selv.»
for det var satt en innskrift over ham. Dette jødenes konge. En av forbryterne som hang der, spottet ham og sa, «Er ikke du Messias? Frels da deg selv og oss!» Men den andre irettesatte ham og sa, «Frykter du ikke Gud, enda du har samme dom over deg? For oss er dommen rettferdig. Vi får bare igjen for det vi har gjort. Men han har ikke gjort noe galt.» Så sa han, «Jesus, husk på meg når du kommer i ditt rike.» Jesus svarte, «Sannelig, jeg sier deg, i dag skal du være med meg i paradis.» Det var allerede omkring den sjette time. Da falt det et mørke over hele landet helt til den niende time, for solen ble formørket. Forhenget i tempelet revnet etter midten, og Jesus ropte med høy røst, «Far, i dine hender overgir jeg min ånd.» Da han hadde sagt det, utåndet han. Cross, Jesus.
Er alt håp ute når Jesus dør langfredag? Det er mørket som har makten den dagen. Vi har hørt det nå, hvorfor Jesus ble korsfestet. Alle vendte seg mot ham. Noen med svik og svikt, andre med hån og spott. Også de som mente det godt, de som ville støtte ham. Men frykten, anklagene, tvilen og mørket tok overhånd. Langfredag er dagen da alt går galt. Den dagen da ondskap, synd og død rammer Jesus. Slik som ondskap, synd og død råder i verden når vi ser oss rundt. Når vi ser demonstrantene som kjemper i Myanmar. Den fortvilte situasjonen for flyktningene i Moria-leiren. Krigen i Tigray-provinsen. Og det vi vet skjer i lukkede rom hvor overgrep skjer. I de spisse, foraktende kommentarene i kommentarfeltene i våre medier. Ja, det onde rammer også der vi mener det godt, men hvor alt blir galt. Også nå i pandemiens tid er håpløsheten nærliggende. Er alt håp ute? Finnes det noe håp i langfredagens evangelium? Er det bare nådeløs fordømmelse? Hvis vi ser nøye etter, så ser vi at det er ikke han som svinger sverdet med makt og hugger av et øre som bærer håpet i sverdarmen. Men det er han som løfter sin hånd og leger såret av barmhjertighet. Det er ikke bålet hvor Peter varmer seg som gir håpet, men det er Jesu blikk som møter hans etter hanegale. Når Jesus ser på Peter, kommer Peter til seg selv. Peter fornekta og svikta seg selv og Jesus så skammelig og bittert. Han hadde sverga at han aldri skal svikte. Men når han blir gjenkjent som en av Jesu følgesvenner, så nekter han. Peters tårer, bittre tårer, bærer håpet i seg. Håpet i seg for anger og tilgivelse. Det er heller ikke det gryende vennskapet mellom Pilatus og Herodes som gir håp til verden. Det hjelper ikke om disse to finner Jesus uskyldig i anklagene. De gir etter for folkemengdens rop om korsfestelse. Skrikene får overtaket, og dommen felles. Og kvinnene som ser Jesus på vei mot Golgata, gråter. Kanskje er det de som en gang brakte barna sine til Jesus for at han skulle velsigne dem. Jesus ser dem og vet at også i deres fremtid ligger det vanskelige ting. Men langfredag rettes alle rop mot mannen som løftes på korset. Han bærer håpet når korset reises.
Det skammelige torturredskapet løfter Guds egen sønn mot himmelen. Det er menneskehetens mørkeste øyeblikk, men det er paradoksets tid og håpets dag. Jesus er den samme. Han er verdens frelser. Han ber, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Håpet bryter fram når forbryteren som henrettes ved siden av Jesus tror og sier, Jesus, husk på meg når du kommer i ditt rike. Hans himmelhåp er at den uskyldige skal huske ham i himmelen. Og når Jesus svarer, bryter håpet ut i blomst. I dag skal du være med meg i paradis. Vi kan aldri måle hvem som har lidd mest i verden. Men Jesus bærer alles lidelse på sin kropp. Han lider med, han lider for oss. Når det som rammer er forræderi, frykt og sorg, og mørket har makten. Ved Jesu kors stilner ropene og spotten når han roper, «Far, i dine hender overgir jeg min ånd.» Den renes tillitsfulle overgivelse når alt håp er ute, det er vårt håp. Og Jesus overgir seg selv og oss i den evige svaretekt. Den evige som mer enn en gang sa, «Dette er min sønn, den elskede. Hør ham!» Og den treenige Gud er der. Når Guds elskede sønn går gjennom dødsrikets porter og bryter ondskapen, soner verdens synd. Jesus dør. Forhenget i tempelet revner. Inn i det aller helligste kunne bare ypperste presten gå en gang i året på den store forsoningsdagen. Det var som å tre inn i Guds hellige himmel. Langfredag revner forhenget når Jesu kropp er brutt ned inntil døden. Solen formørkes. Det ser ut som alt håp er ute for hele kosmos. Men her tennes håpet. I Hebreerbrevet 10 står det, «Så har vi frimodighet ved Jesu blod til å gå inn i helligdommen, dit han har innviet en ny og levende vei for oss, gjennom forhenget som er hans kropp.» Jesu lidelses vei er vårt håp. Når natten er som mørkest, gryr den nye dagen. Håpet er vissheten om at kjærligheten er sterkere enn døden. Slik pilgrimene legger en stein ved korset langs veien, inviteres vi til å legge alt vi går og bærer på ved foten av Jesu kors. Kristi kors, vårt eneste håp. Et alle dine barn.
Herre, aldri fatter vi det som skjedde i Golgata-mørket. Vi dømte din sønn. Vi tok ikke imot ham og klarte ikke å se oss selv med hans øyne. Likevel hører vi nå, i hans brutte røst, din kjærlige stemme tale til oss. Vi ser på hans sårmerkede kropp at din kjærlighet er sterkere enn vår dom. Din trofasthet og nåde, å Fader, vet og ser, hvordan du best kan råde med oss i alt som sker. Gud, hvor uransakelige dine veier er. Han elsket oss for at vi skulle elske. Han led for å forsone verden med deg. Og han døde for at vi skulle leve og bære kjærligheten ut i verden. Se til den jord
du har skapt, og alle mennesker som du skapte til fellesskap med deg og med hverandre. Korset gir oss tro og håp, og nå kan alle slekter stå sammen med oss i takk og bønn til deg, Gud Fader og Guds Sønn, i ånd og sannhet, fra evighet til evighet. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. «Jeg vet hvilke tanker jeg har for dere», sa en av de gamle profetene. «Fredstanker og ikke ulykkestanker. Jeg vil gi dere fremtid og håp.» Den gamle profetien kjennes forunderlig aktuell i vår tid. I den tid hvor møteplassene stenges ned, mennesker settes i karantene og blir isolert, lengter vi både som enkeltmennesker og som fellesskap på gode meldinger om fremtid og håp. Denne påsken inviteres vi inn i kunstprosjektet Håpets vei, som materialiserer seg utenfor Tønsberg Domkirke. Veidekket er brutt opp av spire fra bakken. Her er det anledning til å legge fra seg uro og bekymringer. En lapp med noen ord, med en tekst eller en tegning, kan stikkes ned mellom plankene. Stein eller skjell kan legges ned på veien, som i den gamle pilgrimstradisjonen. Uro og lengsel får retning når du løfter blikket opp langs tårnveggen mot himmelen, hvor ordet håp er skrevet på en rekke ulike språk. Ja, håp, sier vi på norsk. Hope in English. Duaivu heter det på nordsamisk. Og så følger det ene språket etter det andre. Men uansett hvilket språk vi snakker, og uansett hvor vi bor,
har vi en ting felles under denne pandemien. Vi håper. Og det påske, selv om kirkedøra må holdes stengt. Jesus seier over dødskreftene ikke mindre aktuelle i denne høytida. Håpets vei hjelper oss å løfte blikket mot himmelen. Påskebudskapet gir oss nye krefter og hjelper oss å rette ryggen og gå videre, også i dager som dette. Håpets vei livets vei. Gå i fred.